lange køer på Alvimhaugen barneskole når Interreg-prosjektet Fossilfri 2030, Pedalen sykkelverksted og bypakke Nedre Glomma arrangerte gratis sykkelverksted for sykler torsdag ettermiddag. Vi passer på at barn og unge har gode sykler å sykle på. Spesielt viktig at det bremser virker. Og det som vi sjekker er jo lufttrykk, bremser, gir. Ja, en sikkerhetssjekk av sykkelen. Og så er det noen deler som må byttes, så byttes vi delene ut og med bremseklosser og bremsevaier og ja, stort sett det meste. Det er best at dere gjør det, det er kjempekult. Hva er det dere står i kø for nå? For å se sykkelrasjon. Hvordan står det til med syklene deres her? Min knirker når jeg sykler på den. Så da skal vi fikse litt knirking på sykkel. Jeg synes foreldre generelt ser dårlig etter syklene til barna. Barna skjønner ikke bedre, de bare sykler. Og derfor er det viktig at vi kommer og tar en sjekk, da, så syklene er i god stand, enkelt og greit. Så det er, ja, det er ganske viktig, og vi møter på mye rart. Mye løse hjul og mye styrer som står feil vei. Og, ja, bremser som ikke har bremser, eller sykler som ikke har bremser i det hele tatt. Så, ja. En trygg og god sykkel er viktig. Derfor støtter Østfold fylkeskommune, Fossilfri 2030, bypakka Nedre Glomma og Interreg opp om arrangementet. Det er et prosjekt som heter Fossilfri ferdsel 2030, som er et samarbeid med hele, ja, grenseregionen Sverige og litt sånne ting. Angående vi skal få fiksa på sykler, så er jo Østfold fylkeskommune som står bak alt sammen. Ja. Så, og det er en reparasjonsstyr mellom 800 og 1000 kroner på hver sykkel, så ja.